Okay, hi. Velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg å gjøre en litt annen type video. Jeg skal... Okay, så... Hvis dere ikke vet det, så er det... et program på TV2 som heter... Den du vet. Det er... Modulering! Helt vanvittig. Det er... Okay. Jeg skal bare være stille, så kan dere se. Jeg skal bare... ...heter oppgaven, og nå skal vi måle evnet deres til nettopp å modulere, eller å gå oppover toneskala. Ja, så det er basically å hoppe 1-1 tone oppover. Jeg tror de forklarer det. Vi skal rett og slett finne ut hvem av dere som klarer å komme dere høyest på toneskala uten å sprekke. På tur så skal dere synge samme del av Bon Jovis 80-tals rockeklassiker Living on a Prayer. Når det er din tur, så går det altså en tone opp. Sprekker du, så er du ute. Sånn holder vi på, helt til vi står igjen med en vinner. Alle er inneforstått med reglene. Jeg tror jeg har fort gjort det her, altså. Det kan være fort gjort, ja. Skal vi la Knut Erik kanskje begynne, da? Ja. Ok. Ja, bandet, er dere klare? Ja, ok, så basically, de skal... Begynner på en tone. Han sjekker bussen til venstre der. Han skal begynne på en tone, så skal de hoppe en og en tone oppe ved til noen sprekker. Det er helt hysterisk å se hvor lyst de kommer og hva det er som skjer. Da setter vi i gang. Ok. Ok, så basically, dere ser at de går en og en tone oppover. Nå reiser han seg fordi at da får man mer kraft i magen i musklene. Han er vant til å synge sånn rock på en måte, så da trenger han all hjelpen han kan få. Ok, det er helt vanvittig for en gutt å komme til så lyst i en sang. Det er bare helt utrolig, sånn, ok. Takk selv. Han er vant til å synge mørkt, så derfor sliter han så vanvittig med å komme seg såpass lyst. Dere så det nå. Han gikk en oktav lavere. Ok. Ok, han sitter jo. Det er helt vanvittig, det der. Det er helt vanvittig. Hadde jeg prøvd å komme meg halvparten så lyst, så hadde stemmen min bestemt seg for å nå flyte på sånn ut, gitt meg langt ned til flere oktaver under. Ok, så der så går jeg til opera på en måte. Og det er egentlig ganske morsomt, fordi at man får mer kraft i stemmen av å synge på den måten der. Det er helt vanvittig. Ok, det der må vi bare se. Ok.
Ok. Dette er kanskje ikke like morsomt for andre som det er for meg. Men men det ble så lyst for han at det ble såpass lyst for han at han ikke klarte å synge mer. Så det gikk han til bokstavlig talt en hundetone. Han klarer ikke å synge så lyst. Men Erik, du ute! Blayley, vil du prøve deg på samme tone? Det er vanvittig for en jente. Og det er bare helt utrolig vanvittig. Det skal ikke gå an og kommer seg såpass lyst. Men jeg har sett en som kommer seg opp i 10 oktaver høyere enn det vanlige sengen. Eller fra null, som er ganske djupt, så kommer seg 10 oktaver, og det er helt vanvittig. Ja, det var et eller annet noe. Det var noe som falt der. Det var bare helt utrolig. Ja, så jeg tror det. Ja, det var slutt. Synger så jeg sprekker kjørte, bokstavlig talt. Ok, så jeg skal legge videoen i den plassen under. Jeg husker ikke hva det heter under, men det er sånn hvis dere vil se hele greia uten at det er i pause hele tiden. Det er helt hysterisk. Det er litt grann snakking i begynnelsen og i slutten med noen andre fyrer, personer. Så hvis dere vil se det, vær så god. Det er veldig morsomt. Ok, men det får være det for denne videoen. Så ses vi mest sannsynlig i morgen. Snakkes.